Hei sann, mitt navn Frida Linnea, og for ca. ett år siden så begynte jeg med Eyeglow sitt vippeserum. Resultatene jeg fikk etter 2 måneder, de var helt sinnssyke. Folk kom bort med omtrent ukentlig og spurte om jeg hadde vippe-extensions, eller hvilken mascara jeg brukte, fordi at jeg hadde så fine vipper. Og når jeg sa det at det eneste jeg brukte i dag for å få vippen min til å se sånn ut, det er en vippetang, folk fikk helt sjokk, og det var så gøy å se på. Og til alle jenter der ute som har tenkt å ta vippe-extensions, eller har vippe-extensions, så er dette et mye bedre alternativ, fordi at vippene dine kan se akkurat like fine ut, bare helt naturlig. Og takket være denne, så kan jeg gå uten sminke på jobb hver eneste dag og føle meg 100% komfortabel. Og når jeg først sminker meg, hvis jeg skal på fest, så bruker jeg kun hudsminke. Jeg bruker ikke mascara eller øyenbrynspenn lenger.